Blåklokker. Blåklokkene kan bli alt fra 10 til 40 cm høye. Den blomstrer fra juli til september. Den er blå, og formen ligner litt på en bjelle. Hva spiser de? De får næring fra sur grunn ved kysten, i heier, i skogbryn og i fjellet. Det latinske navnet på blåklokke er Campanula rotundifolia. Blåklokkens habitat er tørre enger og i fjell. Habitat betyr område eller terrenget de lever i.